tre minutter. Tallet tre. Vær så god. Kjære møteledere, det er noen som trekker linjer her. Og det er bra. Anne Breivik sier med rette at vi kan ikke ta krisene når det passer oss. Vi må ta når de her, og det er mange av dem. Halstein Bjerke minner om at frihet ikke gitt. Jeg må slåss for det. Selv er jeg født som et resultat av slaget ved Stalingrad. Jeg meldte meg i Venstre som 20-åring i 1963, ett år etter Kuba-krisen. På slagordet «Vi er ikke i blinde krefters vold, vi kan forme vår framtid». Det tror jeg fortsatt. Like fullt er situasjonen nå, ut fra min vurdering, den farligste noen gang i det livet jeg har levd. Jeg er stolt over at vi har en partileder som viser mot, står opp, slåss for frihet og ikke kryper for en diktator. Sånn sett går det an å tenke at vi nå er i oktober 1938 med den dramatiske forskjellen at vi ikke sa ja til Hitler 1. oktober. Jeg skal adressere det jeg nå snakker om med følger av det Guri står for, og som er kjempebra. Det er beredskap. Nasjonalt så er gassen vår livsviktig for Europa. Den er viktigere enn noensinne, fordi Europa lenge følte den illusjonen som Tyskland og EU sto for, at de gjorde seg avhengig av Putin. Men dess viktigere er den gassen nå. Og dess viktigere er at den blir sikret, forsvart og gardert. Så jeg sier det på følgende måte. Det er landets statsminister som har ansvar for at alle de statsrådene som skal følge med på dette, gjør alt det de kan nå. Og så er det et lokalvalg. Og da er det slik at i kommunene driver man beredskap overfor naturkatastrofer, ulykker. Man må være forberedt overfor terror og krigsliktende situasjoner. Derfor er det fint da at det er klart å få inn et avsnitt på tre linjer om beredskap i grønne lokalsamfunn. Fordi den beredskapen hviler på mennesker som hos Torstein Tvinnertheim i Stryn handler om å forebygge flom. Andre steder handler om ras. Andre steder igjen kan handle om andre virkninger av klimaendringer. Og noen steder kanskje i ytterste fall en terrorhandling, eller i enda ytterste fall forebygge en krigslignende situasjon. Og det vi da må huske i Venstre, det er at vi har ofte hatt myndigheter i dette landet som har gjort gull til gråstein. Og hvordan gjør du gull til gråstein? Det er å forakte mennesker i Norge og ikke tro at de vil stille opp for landet sitt. Halvt minutt. Folk vil stille opp for landet i Norge, og da må vi sørge for at gull forblir gull. Så da må vi sørge for at de som holder på med dette får øve på tvers av sektorer, og at alle myndighetspersoner deltar i disse øvelsene, og ikke med andre representanter. Dette er en intens appell for at vi skal følge opp det alvoret Guri leder oss i, også i det lokale arbeidet, og gjennom Guri nasjonalt overfor landets myndigheter. Beredskap er avgjørende. Da kan vi også sikre friheten på den måten. Takk skal du ha, Odd Einar.